Okej, tjohej, hjärtligt välkommen till en ny video. Jag flyttar. Det syns egentligen kanske inte så gott på kamera, så vet du vad? Det var kanske inte nödvändigt att informera om, men jag är tillbaka med en ny video. Mens jag har varit upptatt med flytting och andra ting, så har jag sett att Discovery Plus har kommit ut med en ny säsong av Första Date. Och sist gången vi såg på Första Date. Ja, så jag tänker, varför inte testa ut den nya säsongen också? Se om det är mindre klent eller mer klent. Jag antar att det antagligen är runt omkring samma nivå. Men för vi startar så är jag nöjd till att spöra dig. Har du abonnerat på kanalen? Visst du inte abonnerat på kanalen, ta oss abonnera på kanalen. Kom an, bara ta oss och gör det. Och så vill jag också informera om att jag har börjat streama på Twitch nu. Inte längre på YouTube, på Twitch. Varje nästa måndag och torsdag klockan 20:00 är det stream där, så huta över dit och så och släng in en follow och sånting. Okej, låt oss reagera på Första Date. 24 år gamle Lars var på fylla igår och är på ingen måte utvilt. Ja. Vännerna vill nog säga att han är en fullspäckad idiot när det gäller allt egentligen, men Lars kör på med friskt mot. Ja, lite sån flåklippa eller? Jag kan inte huska att liksom Ludvig eller Solan eller någon av dem var dritings i flåklippa. Bortsett från en som liksom när de var på depået som liksom skulle dricka av den här olja eller vad det var. Det var lite sussy. Du spör vänner dina så är jag ju enig att du är en fullspäckad idiot när det gäller allt. Spør vennene mine, så sier de sikkert at jeg er en følelsespekket idiot når det kommer til alt, egentlig. Jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg hadde vært noe bedre på det her datingprogrammet uansett, så ja. Hvordan er formen? Ikke så bra. Hva har du holdt på med nå, Lars? Jeg har vært på fylla. Fylla? Ja, uplanet. Det er jo da, så var det en god idé å drikke i går. Det var en god idé å ta shots etterpå, au. Mann, du skulle på TV. Altså sånn, du skulle... Altså, hva er galt her? Eller sånn, det er åpenbart mye. Allerede. Dette er episode 1. Ok, ja, nei. Ja, greit. Og blekka ut i natt. Du blekka ut, ja. Ja, så veldig kos. Ja, deilig det. Jeg tenker man må jo være relativt drita for å i det hele tatt melde seg på det her programmet. Sånn helt ærlig, hvor du er ikke ved dine fulle fem hvis du melder deg på Første Date. Sånn, helt seriøst. Hei til deg, Caroline. Jeg studerer sosialantropologi. Oh. Sosialantropologi går ut på... Jeg er litt usikker selv, for jeg er litt sånn... Tar skippertak når det kommer eksamen, liksom. Så jeg følger ikke helt med alltid. Vet du hva? Jeg skjønner noe. Er det sosiologi og sosialantropologi på videregående? Og ikke prøve å få meg til å forklare hva det var det faktisk hva vi holdt på med. Det var bare noen greier, ok? Ikke stress med det. Hjelp. Hvordan har du forberedt deg til... Jeg binget Første Date i går. Ok, gjør det. Ok, det kan jeg si, det kan jeg ikke si. Det er ikke det du må gjøre. Det må du ikke gjøre på noen som helst måte. Du må ikke se... Det må jo være den verste forberedelsen i verden å faktisk se på programmet du skal være med på. Jeg hadde jo kaldsvett, jeg hadde ikke fått sove engang. Lykke til, Caroline! Vi har plass til flere med OCD og tar imot 26 år gamle Ine. Hun jobber i hjemmetjenesten og inngikk et veddemål med en bruker om at hvis han lot seg legge inn på sykehus, så skulle hun på date. Unnskyld, er det her etisk riktig? Er det greit? Er det ok? Og må du ha en alvorlig diagnose for å liksom være med på dette programmet? Dette er sykere, har det gått tom for folk uten... Diagnose? Makan! Snart er det min tur. Daten til Ine er 25 år gamle Tommy. Han merker at guttastemninga i kompisengen blir dårligere nå som flere har fått seg kjæreste. Oh. Og når du har ADHD og sliter mot... Hvorfor?! Den, er det bare å komme seg ut og... Hvorfor?! Hvor mange mennesker er det i Norge? Og hvor mange av dem har... Kronisk hjerneskade, holdt jeg på å si. Altså, jeg har det selv, så jeg har lov til å spøke med det. Det har bare vært 5 sesonger før det her. Jeg vet ikke hvor mange episoder det er i en sesong, men de kan ikke være tom for folk uten diagnose. Som sagt, du kan vist ikke være ved dine fulle fem for å være med på dette. Det er greit å vite. Jeg har jo ADHD. Det kan kanskje bli litt mye noen ganger. Jeg sliter veldig ofte med å sitte stille, hvis de sitter rundt middagsbordet og... Ja.
ikke har så mye å prate om, da er det litt tromming eller... Så fint at du har meldt deg på et program hvor du skal sitte stille og spise middag, og det antageligvis kommer til å bli en del perioder hvor det ikke er så mye å snakke om. Vår neste gjest har vært med før. Ja. Nå har 24 år gamle Alexander pakket buketten full av overraskelser og er klar for å prøve igjen. Ja. Noen gang, de har ikke nevnt noen diagnose her, men bare det at han har vært med før og bestemte seg for at det funket ikke første gang, men hvis jeg bare prøver en gang til, så funker det sikkert. Det er diagnosen nok, føler jeg. Det er viktigst for meg at personen er reflektert, kan kommunisere åpent og... Han kan føle seg av medmenneskelighet, da. Det er medmenneskelighet. Kjedelig! Jeg vil ha noen med en diagnose! Please! Gi meg noen! Jeg vil ha noen med epilepsi, eller ADHD, eller tvangslidelser, eller angst, eller... Ja, kom an! Medmenneskelighet! Kom an! Daten til Alexander har også vært med før. Nei, men i all... 19 år gamle Neringa er opptatt av å utforske, se og sammenligne... Hvem?! Har det som hobby å utforske, se og sammenligne? Hæ? Og det passer bra når hun ganske straks skal bli utsatt for buketten til Alexander. Okay. Jeg er Neringa, jeg er 19 år gammel, og jeg studerer musikk. Fra Planet Earth? Det virker som hun har noe å skjule. Bare en alien ville sagt det, la oss være ærlig. De tallene refererer til forskjellige sjokolader på buketten. Så du må lese tallet, og så må du finne sjokoladen. Så sykt koselig! Tusen takk! Wow! Ja, hei igjen! Chili. Hei igjen på deg også! Hva skjer? Ikke så mye. Samme som sist. Okay. Du må lese kortet. Nå? Ja, det er til nå. Hun ville bare komme tilbake for å flørte med bartenderen. Han har kjøpt verdens dyreste bukett med sjokolade og tallreferanser. Hun er bare sånn, han er skalla som står i barn. Bare gi meg 2 minutter med han. Driter jeg kortet, det kan vente. Jeg vil bare, kan jeg få nummeret ditt, please? Nei, så hvor er du fra? Jeg er fra jorda. Når hun sa at hun var fra jorda, så tenkte jeg, det er jeg også. Og det er sånn jeg hadde svart det spørsmålet. Hun var absolutt den type jente jeg ser etter. Hva? Hei. Er kravene dine for en jente at hun er fra jorda? Altså, da har du ikke mange krav! Åpen type det her. Det er jo fint. Hva er det du jobber med? Jeg jobber i hjemmetjenesten og på sykehus. Ja, spennende. Ja, nei, jeg jobbet på sykehjem i 5 år selv. Ja. Ja. Så fant jeg ut av noe at jeg hadde lyst til å begynne med noe annet. Så jeg jobber med pantautomater. Ja. Serviceteknikker. Det er en spennende overgang. Det er liksom, så fint at du jobber i det yrket. Jeg jobbet i det samme yrket ganske mange år. Men jeg ble litt lei av det og ville gjøre noe enda gøyere, så jeg begynte å fikse panteautomater. Men hva er du utdannet som siden du har jobbet så lenge på? Jeg har aldri. Jeg gikk pantelinja på videregående. Så er det fagbrev i glass og metall, eller hva? Hva slags utdanning kreves det? Jeg har ikke peiling. Jeg vet ikke. Du får drikke deg opp litt. Ja, kanskje best. Ja. Flyten stopper litt innimellom. Men... Ja. De har klippet det her. De har klippet det, men det er fortsatt fryktelig vondt. Det er veldig vondt. Det er jo utrolig kleint, da. Det ja, er det. Det er det. Det er fint her, da. Ja! Det er fint her, da! Nei! Det er fint her, da. Det er fint her. Smash like hvis du også synes det er fint her. Og du må si noe. Du må si noe. En av dere må si noe. Dere må si noe. Når det blir en pinlig stillhet på daten, så prøver jeg å... Prompe. Da begynner tankene å surre. Oh, ja, ok. Da går de høyger opp her og bare... Hvilke spørsmål kan du stille nå for å lette på stemningen? Eller hvilke spørsmål kan man komme på for at samtalen bare skal fortsette å flyte, da? Hva er det å grue deg mest til i dag, da? Det var et godt spørsmål. Det var et bra spørsmål. Det er alt, egentlig, altså. Alt, ja. Altså, du er jo nervøs hele tiden. Ja. Det var et bra spor å få samtalen din i.
Hvis han ikke svimer før vi er ferdig, så har vi egentlig lyktes i kveld, fordi det er ille. Jeg er sykt glad i pølser. Ja. Ja. Det er livrett nummer én. Det er lov, det. Ja. Og det spiste jeg hver dag. I ti uker. I ti uker? Hun var veldig glad i pølser. Ok, jeg er glad i pølser, men ikke så glad i pølser. Ti uker! Det er lenge! Er det noe du ikke er glad i? Av mat? Jeg vet ikke. Skinke. Ikke glad i skinke? Så ost og skinke, det er ikke en... Nei. Da tar jeg ut skinka. Ja. Ikke hamburg. Hæ? Ikke hamburg, eller hva det heter. Hamburger? Hamburg. Åja, hamburgerygg. Hamburg. Det går ikke. Nei. Går ikke med hamburg. Ikke med serverlat heller. Det er, uff, nei, familieskinke. Nei, det går ikke. God mat og hyggelig selskap. Og... Absolutt, vi gikk med det. Takk. Det gikk fint. Ja, ja. Ja, det gikk kjempebra. Jeg er helt enig. Ja. Men det er bra. Jeg klarer ikke mer nå. Jeg må, det må stoppe. Det er nødt til å stoppe. De sitter jo bare! Var det bare vann igjen da? Bare vann igjen. Åh, nå er det bare vann igjen! Det er bare vann igjen! Det er bare vann igjen. Åh. Kan dere please klippe til noe annet? Vær så snill, jeg kommer til å gråte. Jeg kommer til å gråte. Jeg kommer til å gråte. Det er ikke så ille. Er det virkelig så ille? Åh. Er det på ekte? På ekte! Kan noen hente dem? Blir det en ny date? Vil du svare først? Jeg kan svare først. Ja. Jeg gambler på ja. Du gambler på ja? Ikke gjør det. Ikke gjør det. Vær snill, ikke gjør det. Litt mer på vennskapsnivå, kanskje? Nei! Åh, han vil jo ikke det! Han må ikke gå på en vennskapelig date. Når du slutter. Åh. Ok, jeg tror vi gir oss der. Jeg tror egentlig at det var det. Jeg tror ikke vi orker å ta i på noe mer enn det. Fordi jeg er svett av å se på det her. Det er kleint, men det er litt morsomt å se på. Jeg håper du likte denne videoen. Hvis du gjorde og ville ha mer, tommel opp og skriv i kommentarfeltet. Abonner på kanalen. Gjerne også følg med på Twitch, for det er stream hver eneste mandag og torsdag klokka 20:00. Der. Så gjør det, og så snakkes vi en annen gang. Takk for maten.